Hei og velkommen til Wisdom from North, den nordiske plattformen for personlig utvikling og spirituell vekst. Jeg heter Jannike, og i dag sitter jeg her sammen i Oslo med Annabelle Stefanussen, og hun er forfatter og dronningen bak konseptet fredsarbeid i heimen. Hei Annabelle, velkommen skal du være til Wisdom from North. Tusen takk. Vi sitter jo her på Hotel Cæsar. Ja. Neida, vi gjør ikke det, men vi sitter på et annet hotell hvor det er veldig mye liv. Og tenkte at ja, det er inspirerende, så hvorfor ikke? Og du kommer jo fra Bardufoss. Ja. Jeg har akkurat vært og besøkt deg, fordi vi har laget et online-kurs sammen som kommer veldig snart, hvis du ser på dette i 2023. Det handler om å egentlig endre mindsetet sitt, endre paradigmet sitt, det skal vi snakke mer om, for å få de resultatene du ønsker, og for å våge å drømme stort og få til drømmene sine, rett og slett. Vi skal også ha et webinar som er gratis for alle, og det blir veldig mye spennende fremover som vi skal gjøre. Det gleder jeg meg til. Jeg også. Stor glede med. Det var utrolig artig, Jannike, å ha deg i Nord-Norge i hele uke, og vi jobbet jo intenst med å lage dette kurset sammen. Vi gjorde det. Ja. Og det jeg synes er litt interessant med deg er at du underviser jo i forskjellige ting, fordi de fleste er kjent med deg som fredsarbeid i heimen, dronningen. Du kommer nylig ut med bok, du har kurs, du har medlemskap. Så før vi går over til dette neste tema da, som du underviser i, som også er linket opp til Bob Proctor, som vi skal snakke om, han som var med i The Secret. Kan ikke du fortelle for de som er helt nye til deg, hva er fredsarbeid i heimen? Ja, fredsarbeid i heimen, det kom jo til på bakgrunn av min egen historie, at jeg selv har strevd masse som mamma. Og så, da guttene mine var 10 og 13 år gammel, så kalte de meg inn, jeg bruker å si, på teppet, og jeg følte at jeg ble innkalt på rektorskontor, hvor de gir meg tilbakemelding om at de ikke liker den måten jeg snakker til dem på. Og parallelt med det, så var jeg begynt på gestaltterapeututdanningen, så gir han Magnus og Nikolai et løfte der og da om at jeg lover å endre min måte å snakke til dem på. Så på en måte så vokste det litt på med det her med å endre meg fra å være en veldig autoritær mor til å bli til å begynne å se på foreldrerollen som en lederrolle. Og jeg ser på den i dag som verdens viktigste lederrolle. Og jeg har lyst til å si litt hvorfor jeg tok den linken. For jeg jobbet i mange år med lederutvikling, veileder ledere og kurset medarbeidere på mange arbeidsplasser i Nord-Norge. Og så begynte jeg å se, tenke ledere som strevde og ledere som fikk det veldig godt til. Så begynte jeg å tenke, hva er det de gjør de som får det godt til, og hva er det de gjør de som strever? Så kjente jeg meg igjen i de som strevde, at det her er det jeg gjør på hjemmebane. Og sånn begynte jeg å se på foreldrerollen som en lederrolle, og så lagde jeg rett og slett et konsept som jeg tenkte jeg har lyst til i utgangspunktet å kurse mødre som strever, fordi jeg identifiserte meg så sterkt med kvinner og mødre. Og så kom det navnet til meg, og det er flere som sier sånne ting, så jeg tenker noen det føles litt flaut å si det, men det gjorde det. Jeg våkna en morgen og tenkte, fredsarbeid i heimen. Og så sa jeg det til en dame, og så sa hun, det var et dritkult navn. Du må sikre deg det domene. Jeg vet ikke hva et domene var. Men jeg ble jo kallet det for det, og det handler rett og slett om at vi som foreldre skal bidra til, hold på å si, være gode, tydelige og vennlige ledere, og skape en mer velfungerende familie. Ikke en perfekt familie, men en mer velfungerende familie. Og at vi, når ungene våre strever, når ungene våre ser litt ut og kjører, så tenker jeg at det har noe med lederskap å gjøre, for det var det jeg så på arbeidsplassene. Når medarbeidere gjorde mye rart, så var det rett og slett fordi at det var for dårlig ledelse. Og sånn tenkte jeg at jeg hadde lyst til å skape, holdt jeg på å si, fredsarbeid i heimen. Ja. Veldig spennende, og du har jo hjulpet utrolig mange mødre, og også foreldre og familier får bedre kommunikasjon, og også egentlig å bare lære om kommunikasjon generelt. Ja. Og så har du jo en annen side, som jeg alltid sett i den spirituelle søkende i deg, og at du vil ha stadig ny kunnskap, så jeg synes det var så gøy når du fortalte meg at jeg hadde dratt i Canada, og gått på kurs med selveste Bob Proctor. Og jeg kløp meg litt i armen, jeg ble nesten litt misunnelig, fordi han har jo vært med i The Secret, er på en måte en av de store i verden. Og jeg har lyst til å høre, hvorfor endte du der? Og du dro jo med mannen din også. Ja,
Det var i 2018. Det var egentlig veldig tilfeldig, og så kan man tenke i ettertid at kanskje var det ikke tilfeldig. Så satt jeg og surfa på Facebook, og så kom jeg over han, at han holdt kurs, han skulle, et kurs som han kalte for The Matrix. Og så tenkte jeg, det her har jeg lyst til å se på, og så så jeg noe på det, og så ble jeg oppringt noen dager senere av en coach, som lurte på om vi hadde lyst til å komme over og gå i lære, og det var svindyrt. Så Dagfinn sa bare, det skal vi ikke gjøre. Og han coachen sa, dere må ta beslutninger nå mens jeg har dere på telefon. Så ja, i hvert fall, jeg ble så fascinert av det han underviste i, og så hadde jeg sett det sikkert kanskje 15 ganger, og ikke tenkt så voldsomt mye over at det var, holdt jeg på å si, han Bob Proctor, som var en av de medspillere, holdt jeg på å si, en av de hovedskuespillere i The Secret. Men jeg ble utrolig fascinert av det han underviste i, og så er jeg en typisk gründer og en risktaker, og elsker hele tiden å være i personlig utvikling. Det er det, når folk spør meg noen gang, hva er dine verdier, så har jeg sagt personlig utvikling, og så har jeg tenkt, det er sikkert ikke en verdi. Men det var en dame som sa, jo, det er den kuleste verdien du kan ha. Sånn at jeg hadde utrolig lyst å gå i lære hos han Bob. Så vi signet oss opp i januar 2018, og ble å følge han i 4 år. Spennende. Hva var det med The Secret som gjorde at du så den 15 ganger? Altså noen av oss, eller mange av oss har sett den, men 15 ganger, det var noe som traff deg? Ja, jeg ble egentlig veldig fascinert av, jeg hadde holdt på å si, aldri hørt om The Secret, jeg tror det var 2006 første gang jeg så den, og så ble jeg veldig fascinert. Jeg på en måte kjøpte filosofien og teorien bak at det handler om et mindset, det å, altså, å skape seg mer av det livet man ønsker seg. Så det var noe med måten de gjorde det på. Jeg visste det til venner, da så jeg med venner, jeg visste det til sønnen mine, til han Dagfinn. Så jeg liksom ble veldig sånn, dere må se, dere må se. Så jeg fikk lyst til å vise den til veldig mange. Så det gjorde også at jeg så den så mange ganger, fordi at alle jeg viste den til, satte meg ned og så den sammen med. Og Bob Proctor, han har jo en veldig spennende historie i seg selv. Han var jo mangemillionær og en fantastisk lærer som nådde ut til utrolig mange mennesker. Men han begynte jo et sted han også. Ja, han begynte på å si som 27-åring, så var han maks frustrert over livet sitt. Som han sa, han var ulykkelig, han var fattig. Han var mye syk, rett og slett, og han klarte ikke å holde på jobba i det hele tatt, og han bygde seg opp mer og mer gjeld. Og så kom han over en coach som sier til Bob en dag at «Bob, jeg kan ta og coache deg». Og så sier denne coachen, «Hvis du gjør alt som jeg sier til deg, så skal jeg sørge for at du blir rik, lykkelig og berømt». Og så sa han Bob at han tenkte «Really?». Og jeg husker da han fortalte den historien, så tenkte jeg også, «Det hadde jeg også vidt og tenkt». Og så tar han coachen opp boka som er skreven, som jeg tror ble en av de mest berømte bøkene, som heter Think and Grow Rich, som er skrevet av Napoleon Hill. Og så sier han til han Bob, jeg vil at du skal lese i denne boka hver eneste dag. Og han Bob sa at han visste egentlig ikke hvorfor han valgte å høre på denne coachen, for han hadde aldri hørt på noen andre før, om det var foreldre, om det var lærere, om det var i forsvaret, om det var ledere. Så klarte han ikke å ta til seg beskjeder og gjøre som de sa. Men av en eller annen grunn så begynte han å gjøre som denne coachen sa. Og så begynte livet hans å få ganske dramatiske, positive endringer. Spennende. Og i kurset, eller kurset som vi har skapt sammen da, som du underviser i, og vi produserer, det er faktisk inspirert av Bob Proctor sin lære. Og vi snakker mye om paradigme, og det å endre sitt paradigme. Hvorfor er det så viktig, og hva er et paradigme? Et paradigme, det er et sett med tanker, med holdninger og vaner som vi alle sammen har. Og vi alle har tanker, holdninger og vaner som server oss godt, som gjør at vi får et liv som vi trives med, men så har vi alle sammen også noen tanker, noen vaner og noen holdninger som ikke gagner oss, som gjør at noe i livet er vi veldig misfornøyd med, og vi får veldig dårlige resultat. Og det han Bob sier er at det nytter ikke å bruke vilje på å endre ting. Du er nødt å endre paradigme, og paradigme det handler om det som ligger i vårt underbevisste sinn. Og jeg vil bare ta tak i det, så det nytter ikke med viljen vår, altså? Nei, han påstår det, at du klarer ikke å endre det ved å bruke ren viljestyrke, fordi at det er noen ting som er gått ned i det underbevisste sinn. Jeg liker også å tenke på det underbevisste sinnet som en hage, og det husker jeg ikke helt om han Bob sa, men det er også noe som andre lærere sier. Og hvis vi tenker oss en virkelig hage
Ikke sant? Så når vi planter noe i hagen vår, og hvis det får sollys, og vi gir det vann, eller at det regner, så blir det å spire og gro. En hage vil ikke tenke at, la oss si at jeg hadde plantet en hasjplante, så vil ikke min hage tenke, guri meg og Annabelle, nå holder på med noe ulovlig. Den vil la den hasjplanten spire og gro, og plante vakre roser eller en bærbusk, så vil den la det også spire og gro, for den vil ikke dømme. Og likens er det med vårt underbevisste sinn. Det som kommer ned i vårt underbevisste sinn, og la oss si at man er vokst opp med foreldre som er rasistisk, så er det stor sannsynlig at man får barn som også blir rasistisk. Fordi at de vil ikke på en måte, i det underbevisste så tenker de ikke, det var en dårlig holdning. Og hvis at du har foreldre som har veldig gode verdier, og planter, hold på å si, høflighet, gode verdier, godt mindset ned i det, så vil ikke det underbevisste tenke, åh, det her var fantastisk, men begge deler spirer og gror. Og det var det han Bob holdt på å si, drillet oss i, den forståelsen av at hvis vi skulle ha nye resultat i vårt liv, så måtte vi omprogrammere det underbevisste siden. Og hvis man skulle tenke litt hage, så må du røske ut de plantene som du ikke ønsker å ha der, og så må du på en måte bevisst plante planter som du ønsker å ha i din hage. Hvis du ønsker å skape en oase, så må du være bevisst hva er det du vil ha i din hage. Og den omprogrammeringen var det han via hele livet sitt til å lære bort. Og det er jo det vi gjør i kurset, fordi da får jeg masse spørsmål om hvordan, og det er jo nettopp det vi gjør i kurset, fordi det er jo ikke en quick fix. Samtidig så det trenger vel ikke å ta mange, mange år, eller hvordan, eller tar det mange år? Nok kan sikkert gjøre det, men det trenger overhovedet ikke å gjøre det. Dette er, det er litt som, igjen hvis du skal tenke hage, hvis du gjør en innsats i hagen din, så kan du få en utrolig flott hage i løpet av en sommer. Men noen ting, hvis du skal for eksempel plante et eiketre og plante et eikedøtt, så vil jo det ta mange år før dette eiketreet vekser seg stort. Men blomster og busker og gress og mange sånne ting, det vil veldig raskt begynne å spire. Og sånn er det med oss også, at hvis vi pleier det som vi på en måte plante ned, dytte ned i det underbevisste, og pleie det, altså på en måte repetere det for eksempel, hold fokus på det, skriv om det og så videre, dette vil dere jo lære mye om i kurset, ikke sant? Så kan det gå på under 30 dager, og av og til, sier Bob, så kan noe skje utrolig fort, hvis at man får altså, litt en sånn sjokkartet opplevelse, eller blir enormt emosjonelt i forhold til en situasjon i eget liv, så kan det skje omprogrammering på et område i livet ditt med øyeblikkelig virkning. Ja, så du var jo i hans lære rundt 4 år. Hvordan har det påvirket deg og ditt liv, og også Dagfinn som er din mann, for han var jo også med? Det har påvirket han Dagfinn enormt, vil jeg si, for han har ikke vært vant med å jobbe med personlig utvikling. Jeg har jo holdt på med det siden jeg var 30, og jeg er jo 57 nå i februar. Men jeg ble ekstremt inspirert av at han var en mann på 88 år. Han var jo da 84 når det begynte å gå hos han. Så jeg ble så ekstremt inspirert av at han hadde så høy alder og var så fokusert. Så jeg kjente at jeg tenkte at han lever som han lærer. Og ja, sånn at det var noe med at det traff en nerve i meg og fikk... Jeg beundret han veldig og så opp til han. Han ble litt guru, så han var litt utilnærmelig på mange måter. Men jeg kjente at jeg trodde jeg hadde tillit til han fordi at han hadde praktisert det så lenge, sånn at jeg fikk lyst å sette i verk flere av de tingene han lærte oss. Men det var også krevende, så det var ikke alt jeg greide å sette i verk, ikke sant? Fordi at jeg vil jo også si, kanskje det selvmotsigende, at det også krever noe viljestyrke, og det sier han faktisk også, det krever viljestyrke å gjennomføre de og endre et paradigme. Og grunnen til at vi endrer et paradigme, hva er det? Det er vel for å nå våre drømmer, eller er det det som er hans store teaching? Ja, det er, og han Bob ville, for han sier at menneske, og da igjen litt sånn, jeg tenker, han snakker om vekst hele tiden, han mener at menneske er ment for hele tiden å være i vekst, og være i utvikling, og han mente bestemt at vi mennesker, at det er et paradigma at vi skal drømme smått, han mener at vi skal drømme steike stort, du skal stretche skikkelig, du skal tørre på å utfordre deg selv og drømme så stort at du ikke i din villeste fantasi klarer å tro på at du vil kunne oppnå det, og det inspirerte meg noe helt sinnssykt.
Ok, så han sier at det et paradigme å drømme smått. Altså det nesten et sånn samfunnsparadigme da? Egentlig det jeg som sier det. Ja, jeg tenker det faktisk nå sånn, når du intervjuer meg, Annika, at det her at vi har lært å tenke, at vi skal tenke rasjonelt, og vi skal tenke små steg. Han kjøpte ikke den teorien. Og jeg så selv, for jeg har egentlig alltid vært som ung, så ble jeg jo sett på som en dagdrømmer, så har alltid vært en person som liker å drømme. Og når jeg ser tilbake på livet mitt, så har jeg, holdt jeg på å si, innimellom skrevet ned noen forholdsvis store drømmer, og som jeg plutselig har funnet lappa etterpå, og tenker, herregud, jeg har manifestert disse drømmene. Så det noe med å gi, hva skal jeg si, energi og fokus til drømmene dine, så... Det her var det faktisk Oprah som sa, jeg husker hun brukte å si, når du tar ett steg mot drømmen din, så vil på en måte drømmen din ta 1000 steg mot deg, og så det her å komme i synk, altså komme på samme frekvens som drømmen din og det da du på en måte manifesterer den. Og han mente da at vi alle ment for å, eller vi alle har store drømmer, og vi alle ment for noe større. Han mente at alle har det nok grunnleggende i seg å kunne drømme veldig stort, men han mente også at veldig få gjør det. Han mente at kanskje bare 3% av menneskene gjør det. At hans påstand at altså majoriteten av alle mennesker velger å gå gjennom livet og leve veldig i en komfortzone, at vi ikke tør. Og jeg tenker vi som privilegierte i den vestlige delen av verden, så kan jeg noen gang ta meg selv i det og kjenne at jeg har det jo egentlig godt, skal jeg nå begynne, for det handler også om å gå veldig, hva skal jeg si, langt utenfor din egen komfortzone, og det ligger jo i ordet komfort, altså det ukomfortabelt å være utenfor den. Men jeg følte meg veldig trygg og støttet når han sa, jo mer redd du blir, jo mer er det tegn på at du går i riktig retning. Så, for han hadde så tyngde, som jeg sier, kraft av sin alder, i kraft av at han hadde gjort dette i 60 år, så jeg stolte veldig på han. Jeg følte sånn at han var the real deal, at det helt genuint han snakket om. Så det var veldig sånn betryggende og inspirerende og støttende å høre han si det her. Ja, nå ser du så redd at du vil gråte, eller du vil nesten kaste opp. Det betyr fortsette å gå. Du går i riktig retning. Og det var noe som du sa som gjorde veldig inntrykk på meg oppe i Bardufoss. Jeg kjente meg litt igjen i det, fordi jeg har også vært i tunge stunder i mitt liv, hvor jeg tenkte at, og det en veldig vond tanke, jeg skulle ønske livet gikk veldig raskt fremover, slik at jeg slapp å leve så lenge. Og da var jeg en dyp sorg. Du sa også da du var 27, så gledet du deg til pensjonsalder. Det er jo ikke sånn vi skal ha det. Kan du dele litt om denne opplevelsen og hvor du nå? Ja, jeg var 27, jeg får nesten frysning når du minner meg på det. Jeg var dypt ulykkelig, jeg var ekstremt frustrert. Jeg har aldri vært så frustrert i livet mitt som jeg var da. Og jeg var veldig ulykkelig både som mamma, som kone, og jeg fant meg ikke til rette i arbeidslivet. Jeg ante ikke hva jeg skulle bruke livet mitt på. Og jeg husker jeg satte meg ned en dag hjemme, og så telte jeg liksom på fingrene. For jeg var 27, så telte jeg 37, 47, 57, 67. Så tenkte jeg, 40 år igjen, Annabelle, så du pensjonist. Og så kjente jeg det jeg sa, for at tenkte jeg hvor tragisk. Jeg er jo en ung dame. Jeg er jo i begynnelsen av livet. Det er jo nå livet mitt skal starte og blomstre for fullt. Og så gleder jeg meg og ønsker at det bare, kunne det ikke bare livet ha blitt spolt. Kunne jeg ikke ha våknet i morgen og vært pensjonist. Så at jeg var ferdig med all streven. Så ja. Og i dag så blomstrer du. Ja, det vil jeg si. I dag så blomstrer jeg. Og så har det jo ikke vært en sånn bare, det vet jo alle, at det ikke en strak vei til en såkalt suksess. Så det har vært oppturer og nedturer. Det sier jo Bob også. Han har jo fortelt om mange ting som, ja, så vi alle tror det som på søken og ønsker å utvikle oss. Det kan man sammenligne, tenke om et toppidrettsfolk. Det ikke en strak vei til suksess. Men det som jeg sa til deg, at jeg liker, det to ordtak som jeg liker veldig godt. Og det ene det som skiller en vinner fra en taper, og det kanskje litt jantelov å bruke sånne ord i Norge, men det at vinnere, de villige til å gjøre noe som taperne ikke villige til. Og det kan jeg kjenne, for jeg har også vært, jeg kjenner jo at det ikke helt gikk å si som taper, men vært en kjempefrustrert dame. Og jeg tenker det var noen ting jeg da ikke tok tak i, som de som på en måte mestret livet sitt på en annen måte enn jeg gjorde, jeg tenker de gjorde noen andre valg. Og så et annet uttrykk som heter at det som skiller en vinner fra en taper, det at en vinner, hun eller han, de villige til å ta en runde til i ringen. Og i det så legger at når vi går på en smell, for det kommer vi alle til å gjøre,
Men da er det noe med å være villig til å reise seg, og så, ok, jeg prøver en runde til. Jeg prøver en runde til. Jeg gir meg ikke før jeg lykkes. Og det pleide Bob å si ustanselig, at som han sa, if you can see it in your mind, you will hold it in your hand. Så han sa, hvis du aldri slipp drømmen din, så det er helt umulig at den ikke tar fysisk form. Den er nødt å manifestere seg før eller siden, men som han sa, det som er at you are guessing on time, så vi vet ikke når, det vet vi ikke, det er litt som når du planter det frø, du vet ikke når det slår ut i blomst, men når du vanner og gjødsler, og får nok sollys på dine frø i din hage, så blir dem å komme opp av jorda en dag, og slå ut i blomst, men du vet ikke når. Veldig inspirerende, og det er jo nettopp det vi skal jobbe med i kurset, som er et seksmodulsk kurs. Og hva... Kanonbra! Det er det. Hva er det du ønsker for kursdeltakeren på dette kurset som vi har laget? Hva er din... altså, hvorfor brenner du sånn for det, og hva ønsker du at de skal oppnå gjennom kurset? Jeg er jo en lærer, så på, jeg identifiserte meg på mange måter, det er litt sånn bold å si det, men jeg gjorde det. Jeg identifiserte meg på mange måter med han Bob. Og jeg kjenner, jeg har veldig mye utdanning og veldig mye kurs i min ryggsekk, så jeg føler at jeg står veldig sånn stødig og solid med masse kunnskap med meg i livet. Og det som jeg har kjent, jo mer jeg begynte å fylle på meg selv, for å si det sånn, å lære, så begynte jeg å brenne skikkelig for å lære bort. Og så når jeg hadde lært lenge nok bort, så kjente jeg, nei, nå må jeg fylle på igjen, så jeg må få det inn, og så må jeg bringe det ut. Så jeg tror at i Norge så har vi et veldig kraftig paradigme som heter janteloven. Og det tenker jeg, vi har veldig denne likhetstanken, at ingen, det skal ikke være forskjell, noen skal ikke være rikere enn noen, man skal omtrent ikke vinne i lotto, altså man skal være veldig så likeverdig, og det er veldig mye fine verdier i det, men jeg synes det også er utrolig kult at de som har lyst å satse stort og drømme stort, at det må være plass til sånne folk også, på lik linje som det må være plass til de som man trengs å bli tatt ekstra vare på i samfunnet. Så det jeg brenner for med dette kurset, det er jo å inspirere de menneskene som er veldig frustrert og kjenner at de har lyst til å ta livet sitt i en annen retning, men ikke helt vet hvordan gjør jeg det. For det er en oppskrift vi lærer bort i dette kurset. Og det andre er mennesker som er sånn som meg og deg, at vi er drømmere, vi er gründere, og vi ønsker å manifestere drømmer på øverste hylle. Og hvordan gjør man faktisk det i praksis? Så det er det jeg drømmer om å inspirere og lære bort kursdeltakerne til. Kjempespennende. Jeg gleder meg veldig til at alle skal få oppleve dette kurset. Vi skal også ha et webinar som dere kan melde dere på. Dere finner linker under her et eller annet sted, eller om du hører på podcast, så finner du det et eller annet sted på siden. Er det noen siste ord du har lyst til å dele med oss? Jeg har lyst til å si tusen, tusen takk, Jannicke, for at du tok turen oppover til Bardufoss og filmet meg, og at vi kunne jobbe i lag. Det har vært råfantastisk. Det ble så proft veldig mye på grunn av det, Jannicke. Så dere kan virkelig glede dere til et helt proft kurs. Tusen takk, Annabelle. Takk for det fantastiske arbeidet du gjør med fredsarbeid i heimen og formidle egentlig Bob sin lære til flere. Så takk for det, og masse lykke til med alt du gjør. Tusen, tusen takk. Masse lys herfra. Ha det bra. Hei, og tusen takk for at du så på denne videoen. Hvis du likte den, så må du gjerne abonnere på kanalen. Du kan også klikke lik på videoen, eller legge igjen en kommentar under videoen. Sjekk gjerne også ut mine andre videoer på wisdomfromnorth.com, eller wisdomfromnorth.no, eller på denne YouTube-kanalen. Vi ses i neste video.